I denne videoen skal jeg vise hvordan du kan utføre et romly eller kartsøk i OpenPolar. OpenPolar er en global åpen tilgangsportal for forskningsdata og publikasjoner om Arktis og Antarktis. OpenPolar ble utviklet og driftes ved Universitetsbiblioteket ved UiT, Norges arktiske universitet, og i nært samarbeid med Norsk Polarinstitutt. For å utføre et romly eller kartsøk i OpenPolar, så må du først gå til kartsøksiden, altså Search by Map. Siden polarområdene har to forskjellige kartprojeksjoner, så kan du velge den arktiske regionen hvis du ønsker å søke etter resultater relatert til Arktis, eller du kan velge Antarktis. Hvis du er på resultatsida, så kan du få tilgang til kartsøk fra øverst på sida. Du ser det her hvor det står Search by Map, og du kan også velge Arktis eller Antarktis. Du kan også bytte mellom disse to, om det er ønskelig. Så for å gjøre et kartsøk, så må du bruke Draw Search Box. Du må altså tegne en søkeboks for å markere regionen du er interessert i. Deretter så vises søkeresultatene på undersiden som er i liste, og på selve kartet vil du få det markert som tall. Så her ser du lista med alle søketreffene i denne geografiske regionen. Du kan også velge å zoome inn eller ut for å se mer geografisk spesifikke poster, og jo mer du zoomer inn, jo flere poster vil du få opp. Så bare klikke på nummeret som dukker opp på kartet, så kan du lese detaljene om de forskjellige resultatene. Det er også mulig å begrense søkeresultatene fra sidefeltet når du har utført et kartsøk. Du kan begrense hvilket år det er publisert i. Du kan velge ulike dokumenttyper, forfatter, emne. Du kan også begrense det innenfor geografisk område, språk eller andre søkeord som er anbefalt av OpenPolar.